for Visjon Norge. En applaus for Visjon Norge. Så dere på balansen i norske medier. Og jeg takk til de som brøt monopolet, sånn at det norske folk av og til kan komme til orde, og også folkevalgte kan få lov å komme til orde når NRK må henstille at du har tatt deg fra Bergen, men dessverre, vi vet ikke om vi kan gi deg ordet, for utenriksministeren hadde vant med å tale alene i NRK, uten motpart. Du skjønner i journalistikken, så er det en ubrytelig lov at du skal intervjue og høre begge parter. Så når i dag vi prøver å følge det når i all vår journalistikk så store og viktige spørsmål er oppe, at både den som støtter Israel, og den som er imot Israel, den som er enig i noe, den som er enig i noe, at de begge to får komme til noe med sitt syn, sånn at vi har en balanse og en objektivitet, for det er det å høre begge sider. Men dette målprinsippet, det er jo selvsagt ikke brukt. Hvis vi skal bruke 21 dager og bestille heisekran fra et eller annet firma her i byen for å få de tøyet inn til en debatt. Vi har jo dyktige folk som har det bedre enn de, så vi kan jo stille med disse her, som har noenlunde samme oppfatning, og så er mye dyktigere skolert både i folkerett og Israel og Midtøsten-politikk og alle tall og data og fakta enn disse politikerne som bare har gjort leksen sin halvveis. Så vi har ikke dårlig samvittighet når vi etter 21 dager, da vi har vært i forbund akkurat som Daniel var, når han så at han måtte be for nasjonen, har prøvd å få de til en debatt. Da stiller vi jo i god samvittighet selv. Så da det dere sagt, og her har vi altså en av de største ekspertene antagelig på dette her. Og Bjørn Nestre, du ble i moden alder glødende Israelsvenn. Og så ble du faktasamler og faktatester. Og din karriere, den går jo ut på å teste det minste svakhet eller nyanse eller feil i materialet. Fordi at du sitter med 10 000 bilder som avslører kreft eller ikke kreft hos pasientene i Midt-Norge. Og undervurderer du en liten nyanse i dette bildet, så kan det koste ditt liv. Er det sånn? Ja, det er min daglige virkelighet. Faktisk. Det er faktisk sant. Og så kom du inn Så kom du inn i Israels-debatten, og så gikk du løs med samme objektive syn, med samme innstilling, med sans for detaljene. Og så gikk du igjennom detaljene på det ene området etter det andre området, og så hva var riktig og hva var feil. Og som en som var trent i å veie og vurdere fakta, hva kom du til? Ja. Når du skal lære noen å overleve, så kan du enten gi deg fisk, eller så kan du lære deg å fiske. Og sånn som Palestina-lagen i dag fremstår, så må de altså ingen som prøver å lære deg å fiske, men man gir deg fisk hele tiden. Og det gjør ingen løsning på problemet, for det blir evigvarende problem. Hvis du går tilbake igjen til 1920-30-tallet, da jødene begynte å komme inn tilbake til sitt eget land. I 1922 var det ca. 90 000 jøder i det som i dag er Israel. I 1940 så var det 400 000, og i 1948 så var det 600 000. Og disse jødene som kom, de skapte en enorm aktivitet i landet. De hadde investeringene var formidable, og det var ikke bare rike jøder, det var landsbygdig ungdom som samlet inn penger for å investere og kjøpe land i landet. Og hvordan ble disse pengene forvaltet? Palestina-mandatet gikk med et stort overskudd, mens Jordan, som da ble gitt til en arabisk sjeik mot folkeretten, gikk med et kjempeunderskudd. Og hvordan fikset engelskmenn dette her? Jo, ganske enkelt. De tok for overskudd i Palestina-mandatet og ga det til Abdullah i Jordan. Altså var dagens overføringer som vi ser hver eneste dag, at vi må gi penger til disse stakkars palestinerne. For de klarte seg ikke selv.
Det var også jødiske investeringer, det var jødisk verdi som skapte faktisk også Jordan, for ellers hadde ikke de overlevd. Og ikke bare det, men engelskmennene brukte også overskuddet av jødiske investeringer i Palestina-mandatet til å finansiere sine egne kolonier, underskudd i liv. Så dette var altså et ran, et tjuveri og en plyndring av jødene. Vi har et ordtak som sier at når det regner på presten, så drypper det på klokken. Prest i dette tilfellet, det var faktisk araberne. Men jødene fikk dryppet, men dryppet som jødene fikk, det var faktisk nok til å klare å utvikle landet slik at det kunne bli et eget land i 1948. Hadde de fått tatt alle sine investeringer inn, så hadde de kunnet flyttet inn millioner av jøder før 1948. Vi hadde ikke noe holocaust. Så dyktig var de. Og araberne, det bestod av 3 klaner. Det var 3 klaner, og de klanvirksomhetene ser vi fortsatt. Arafat og Abbas tilhører klaner. Og systemet er ikke noe annerledes i dag enn det var i 1940. Det er altså klanene som stjeler og plyndrer fortsatt, og de får altså penger fra våre skattebetalere. Du og jeg er med på å finansiere fortsatt klansystemet. Og klansystemet var 3 klaner, og Hussein-klanen så var det ledende klanen, og det var stormuftien av Jerusalem som ble utvist av landet i 1937 og kom tilbake til som Hitlers venn i 1948 i Berlin, og var med på å videreføre den arabiske tanken med å utslette jødene i Palestina-mandatet. Men det var altså jødiske penger som har skapt den arabiske rikdommen. Og i 1948 så skrev Robert Kennedy, den 22 år gamle journalisten Robert Kennedy, om at Palestina-mandatet var det eneste landet i hele Midtøsten hvor det var en arabisk middelklasse. Og hvorfor var det en arabisk middelklasse? Jo, på grunn av jødiske investeringer. På grunn av systematisk plyndring av jødene gjennom skatter og avgifter. For eksempel, nesten 80% av alle skatteinntektene kom fra jøder. Og hvor gikk de henne? For eksempel, gikk de ikke til jøder, for det var ikke lov. Det ble ikke gitt støtte til å undervise i hebraiske skolene, men det gikk støtte til å undervise i arabisk. Bare for å ta en liten detalj. Jødene fikk ingenting igjen. Alle pengene gikk til araberne. Så engelskmennene finansierte faktisk ikke bare de finansierte altså eksperimentet i Jordan, men også sine egne kolonier ved hjelp av jødiske penger. I dag så kan man si at palestinaraberne har ikke den jødiske kilden lenger. Så nå må de bruke våre lommebøker i stedet for. Så vi kan ikke fortsette et system som skal bare gi folk fisk. Du må lære dem å fiske. Det vil si de må begynne å jobbe. Eller i kapittel 3 at i ditt ansiktssved skal du ete ditt brød. Vi skal faktisk jobbe og slite for å tjene til føden. Og det er på tide at araberne begynner å jobbe og slite. Ifølge svar 8, denne boka her, bare for å gi dere et par tall. Den kom akkurat i hånden her fra Frank Søgaards trykkeri. Så den er ute nå, og den inneholder en masse slike data og fakta. Og i 2003 så anslo finansmagasinet Forbes, som er modellen og idealet for den norske kapitalen, altså det fremste finanstidsskrift i verden, at Arafats personlige formue var på minst $300 millioner. Altså nesten 3 milliarder kroner. Og Abbas, han ligger jo litt etter da. Han er bare kommet opp i 700 millioner kroner. Men han gir lederen av Hamas i Gaza, han gjør det litt bedre med alle disse giverinntektene, som går til klaner, kan vi si. For det er sant, de organiseres som klaner. Og til noe annet som begynner på K, det er kleptokrati, altså et system som tar penger fra de lidende og kanaliserer det til eliten. Og han nyes verdier, det ligger på ja, nå finner jeg ikke det på neste side, men da står en annen av Hamas-lederne, Marshall. Han lever i en luksusleilighet i Doha, på et 5-stjerners hotell, og man anslår at han er god for $2,6 milliarder. Og enten må han ha vunnet i tipping, eller så må han ha fått det fra giverlandsgruppene, for han har ikke noe firmaer eller noe som man kan ha tjent penger på, som ligner på Google eller Facebook, for å komme opp i de summene der.
Og det er 1000 sånne dollarmillionærer i Gaza, og alt dette kan dere finne her i denne boken. Og vi har hentet det fra en kilde av en israelsk journalist som samlet sammen fra andre kilder igjen, blant annet offentlige papirer fra Kongressen i USA. Og boken som vi har hentet det fra, den heter BDS, altså boykott, desinvestering og sanksjon, som bystyret i Tromsø og Trondheim, AUF og LO vil ha mot Israel fra Norge også. Og boken heter altså BDS for idioter. Så den skulle vel kunne være grei her i den situasjonen vi har som de som bruker aller mest penger ved siden av USA inn i dette systemet. Og derfor burde det ha noe å si. Men hvordan, det er jo klart at under et sånt system så har vi lidende palestinere. Hvordan hjelper vi de? Ja, jeg traff en drosjesjåfør i Jerusalem for noen år siden. Satt på med han for Vestmuren sammen med et par andre bort på hotellet. Så mange av disse araberne, de er jo veldig til prate. Han var helt stille. Det var en utrolig merkelig araber. Sa ingenting. Etter 5 minutter så spurte han med følgende spørsmål. Hva er det fra? Han sa, jeg er fra Norge, sa. Norge, Gud kan ikke. Jeg tenkte, vi gir så mye penger til disse her, når vi synes det er et godt land. Og så kom forklaringen, den var helt annerledes. Så neste spørsmål kom etter et par minutter. Du er nå Torvik. Ja, jeg vet veldig godt hvem var Torvik her, sa jeg, men jeg kjenner han ikke personlig. Så sa han plutselig, he's my friend, og så slo han seg på hjertet. Han sa heldigvis ikke rett med begge hendene. Og så tenkte jeg, ja, det var rart, tenkte jeg. Altså, jeg vet at Torvik, han har vært reiseleder, hadde masse folk med seg. Så spurte jeg, hva gjør du? Ja, han driver en liten restaurant i Østerhuset, men det er dyrt der, sa han. Så for å overleve så må jeg kjøre drosje opp igjen. Han var en hardtarbeidende araber, og det er mange av de hardtarbeidende, de kjemper for å overleve. Og så gikk det litt til, spurte han, er du muslim eller kristen? Det synes jeg var et rimelig spørsmål. I'm a muslim, sa han. Så forklarte han bakgrunnen. Hans far var muslim, og hans mor var kristen. Og når han var liten, så gikk han både i kirken, og så gikk han i moskeen. Men vi må følge vår far, så jeg er muslim. Jeg skjønte dette, han må ha påvirkning fra begge leirer. En annen tankegang. Så jeg tenkte meg stille seg, hva skjer her? Siden han sier at Torvik is my friend. Jo, Torvik, han har sikkert kommet inn i restauranten hans kanskje flere ganger med sitt reisefølge og velsignet han. Og jeg mener at mange av disse araberne, de kan faktisk, jeg tror det går an å endre personlig ved å velsigne dem. Og det opplevde vi faktisk også, jeg var i BTL for noen år siden, og der sto vi med en høy vanntank. Der det var en israeler som viste oss litt rundt, og så pekte han på Ramallah, det ligger et steinkast under. Så sa han, vi sa han, de er jo våre fiender, men vi vil gjerne at det skal gå den vel sammen, for da går det oss vel. Ja. Jeg tror faktisk på muligheten for å velsigne araberne. Ja. Og jeg tror faktisk kanskje den eneste måten og at de skal få et nytt liv på at de må bli velsignet. For de ligger i dag, de ligger i en, altså vi må bare tenke oss, det er dødsstraff for å bli tatt i forsøk på å selge land til en jøde. Det er ganske dramatisk. Hvis du prøver å selge huset ditt, la oss si Hebron til en jøde, så risikerer du døden i galgen. Det er faktisk loven deres. Og så sier at de lever i frihet. De lever faktisk i en tvangstrøye som er faktisk umenneskelig. Altså det er ingen som våger å si hva de mener. Hvis de våger å si hva de mener, så risikerer de å bli satt fast. Det var Times of Israel, hadde bare en liten petit på sin hjemmeside for noen år siden. Det var en palestinsk journalist som hadde lastet ned på sin Facebook-side et bilde av Abbas. Det er jo helt legitimt. Og så hadde han lagt ved siden av et bilde av en kjent arabisk skuespiller. Titlen under bildet var «Se hvor like de er». Og de var utrolig like. Det var nesten for 2 dråper vann, så rent fysisk sett.
Men for det fikk han 12 måneders fengsel. Hvorfor fikk han? For det var det understatement. Hva var understatement? Jo, den kjente arabiske skuespilleren. Han var en kjent skuespiller i såpeoperaer, og han spilte skurkroller. Så en slik liten ting kan man heller ikke ytre seg. Så man lever faktisk i et så umenneskelig system, etter min oppfatning, at dette må jo brytes på et eller annet vis. De trenger vår hjelp og vår støtte til demokratibygging, til næringsbygging. Det er kanskje det Trump-administrasjonen holder på med. Vi får se når de kommer med sin plan. Og det er klart at vi Israels venner, vi elsker både jøder og arabere. Vi elsker jøder og muslimer, og kristne som også bor i det arabiske området. Så vi vil at denne kjærligheten skal nå ut til de lidende, alle de lidende. Men vi har et problem å komme forbi kleptokratiet og klanen. Kan vi summere det opp sånn? Det tror jeg er en god oppsummering. Som en kreftspesialist fra Midtøsten. Og vi må lære å fiske, og vi kan ikke bare gi det fisk resten av livet, altså, for det vil ikke skje noen som helst utvikling. Og da er vi hos... Ja, bare klart på det. Ja, det var helt riktig. Men da er vi kommet til Dan Orkjell her. Og han elsker fedreland. Den karen som står her hos meg, han begynte en ny karriere når han fylte 80 år, så bare speedet han opp. Og han ble patriot. Og hver uke skriver han sine artikler i Norge i dag, og folket snakker med i sør og nord og vest og øst. De sier, jeg leser Dan Orkjells artikkel først. Men jeg må gi et raskt skiss av ham. Fordi at jeg har ikke fått lov til det før, og nå er han helt hjelpeløs når han står her. Ikke kan han rømme, ikke kan han protestere, og ikke kan han bruke pengemakt. Så her står han. Sårbar og engasjert. Og Dan, du har blitt for meg bildet av den patriotiske nordmann som tenter en energi fordi at det er noe som heter makt, myter og media som du har støtt på, som dessverre forvrir Norge, og vi har alt vært inne på det i den lille runden. Vi skal ikke gjenta det. Men det er det mest treffende beskrivelse av Norge som er gitt i noen bok. Det er makt, myter og media. Det spiller mellom disse tre som bestemmer Norge. Stortingspolitikerne og regjeringen får stort sett resultatet deres tredd nedover hodet sitt. På mange måter ut av spill, og det gjør også folk for ofte, sånn at man handler vilje. Og det har du skrevet mange artikler om. Hva var det som fikk deg til å bli radikal? Her har du reist til Latinamerika, og du har laget 13 havner for kjemikalieskipstrafikk i Latinamerika. Du bygget opp et rederi som du fikk fra fedrene dine. Det er bestemoren din, var ikke det hun som ga penger til Storetvedt kirke. Og så har du alt dette å følge med på, og så plutselig så begynner du bare å sitte og se på debatten i Norge, og hva som skjer med folket vårt, og de folkevalgte, og makt, myter og media. Hva var det som skapte dette glødende engasjementet? Jeg må begynne med å si at jeg har jo hatt min barnetro, og den er vokst til en konservativ kristen tro. Det var ikke egentlig det jeg hadde tenkt å begynne med i dag, men i og med at jeg ble utfordret på denne måten, så får jeg ta det inn igjen. Nemlig, jeg hadde tenkt at jeg skulle begynne med en liten vittighet, en liten historie som er delvis sann. Ja, det høres bra ut. Ja, og del av historien er at jeg har nettopp blitt operert på mitt venstre øye for kroppsvær. Og det var visstnok vellykket, jeg har ikke helt fått dommen. Men jeg har nå i mange år, minst 10 år, hver morgen måttet dryppe mine 2 øyne for grønnsvær. Og
nå har jeg oppdaget at det finnes en annen sort stær som jeg aldri før hørt om. Den heter rød stær. Og den tilhører Arbeiderpartiet og de som tenker i de baner. Rød stær. Hvordan begrunner du dette? Nei, nå blir jeg holde meg til mitt skrift. Ok. Ja, ok. Vær så god. Nei, altså, hvorfor jeg begynte? Nei, jeg hadde jo bedre tid etter jeg ble pensjonist. Og jeg så meg lei av den veien man dreiet. Og så tenkte jeg det at her må det gjøres noe. Og så fant jeg på å finansiere denne boken da, som skulle vært klar til valget i 2013. Men vi fikk så mye motkrefter, så mye forsinkelser, at det var så vidt vi fikk på luften 2 uker før valget, i september 2013. Men vi ble motarbeidet i distribusjon, vi ble motarbeidet gjennom det som ble skrevet i pressen. Denne boken ble bare dømt rett ned. Og jeg har en masse bøker på lager i dag. Denne veldig gode bøker, de er like aktuelle i dag som det var den gangen. Og de som er interessert så lenge som vi har bøker tilgjengelig her i dag, de får de gratis når de går ut av meg på veien ut. Og hvis det er tid, så skal jeg også gjerne gi meg autograf. Så vil jeg gjerne berømme avisen Norge i dag. Og spesielt vil jeg si at for meg har det vært et strålende samarbeid. Det har nå vart i mange år. Jeg tror det er 4 år. Jeg har skrevet en helside i hver ukeavis. Og det har vært en hel del arbeid. Men det har vært lystbetont arbeid. Og det er veldig viktig, spesielt for oss som kommer litt opp i årene, at det vi gjør, det er lystbetont. Vi har ikke de kreftene til å gå i motbakke hele tiden. Men det har vært motbakke, dette her. Men det har vært en måte for meg å komme frem med mine synspunkter på, og det er jeg veldig takknemlig for. Og så er det en liten ting her, og det er det at Finn Jarle, han er prest. Ja, det er ikke noe galt med det. Men han er jo da litt bundet. Han må være litt forsiktigere enn jeg behøver å være i mine omgivelser. Og det benytter jeg meg av. Det benytter jeg meg rått av. Og min siste overskrift i avisen som for øvrig nettopp er kommet og ligger der ute, der var overskriften. Hva var den nå? Det var... Nei, det var ikke det du begynte med. Værhaner begynte det med? Det begynte med værhaner og knehøner. Hvem er det? For de som er interessert kan du lese. Men jeg kan jo si med et ord, jeg snakker om politikere generelt. Det er jo noen gode små unntak innimellom, men de fleste synes totalt og glemt de som har valgt dem. Ja, de husker på det akkurat i forbindelse med hvert 4 år er valg, og da er de veldig på å få seg med seg. Men det glemmer de veldig raskt. Og det er jo helt utrolig i dag at det er flertall i folket mot at vi skal bli overstrømmet av islam. Det er flertall i folket for at vi må stoppe innvandringen, i alle fall inntil vi har fått kontroll med de som vi allerede har. Ja. Og det vet politikerne, men tror dere at de bryr seg? Nei. Overhodet ikke. Og vi har et flertall i folket mot EU. Og hva gjør de? Alle toppene. De slåss for EU. De slåss for det gjennom EØS, men det samme under hele greia. De går imot folkets vilje, og de vet det. Det er så skammelig
at jeg greier nesten ikke å få det på trykk i denne boken. Ja, det er kjekt å se så mange mennesker i dag. Han sa han var ikke sikker på at det kom så mange, men dette er jo veldig oppmuntrende. Og jeg må jo også si at når jeg hørte på denne bompengedebatten, så ble jeg glad for meg er den debatten et symptom. Det er et utslag av en vilje til å stå opp, til å protestere. Det er et initiativ som jeg mener borger bra, og det er noe av det mest positive vi har sett på lenge, det er at folk reiser seg i protest. Du tror fortsatt på at vi kan snu Norge, både tilbake til Gud, og sånn at vi lar den gode viljen vår, som vi har til å hjelpe alle steder, føre til at alle disse milliardene blir brukt sånn at det kommer lidende mennesker til gode, og ikke bare havner i lommene på eliter og korrupte terrorister. Ja, jeg vet ikke om jeg skal spå alt for sikkert, for vi er oppe mot en voldsom motmakt, og det heter medierne. Medierne, jeg tror politikerne danser til medierne. Og hvis de gjør det, så er det sosialisme vi får. Og jeg har for øvrig oppevnet av denne bompengeaksjonen, så har jeg tenkt det at vi skulle komme i gang med en ny aksjon. Og den skulle hete, jeg må se her at jeg er helt sikker på, jeg hadde nemlig laget en poengenes rekkefølge for i dag, men den er helt svilt overhodet. Men det var, hva var det heter, skal vi se? Ja, det er altså i alle fall organisasjonen mot NRKs nedleggelse. Det var ikke organisasjonen ordet, det glemte jeg nå i farten. Aksjon. Aksjon, ja. Aksjon for bompenger, eller mål. Den samme aksjon, folkeaksjon, er det vi må ha mot NRK. Det er ufattelig i et demokrati som har vært dominert av venstresiden for øvrig fra 1945, vil jeg påstå, i så stor grad at vi nesten blitt sånn alle sammen. Og det er faktisk sånn at nå ser vi snart ikke skogen på trærne. For vi blir matet med dette maulet fra NRK hele tiden. Og på en måte, altså det er jo veldig udemokratisk at en side skal kunne dominere som en propaganda-robot hver eneste dag. Det er jo ingen jevnbyrdighet igjen i denne situasjonen. Og det er den jevnbyrdigheten vi må forsøke å få til. Og i denne forsamlingen så er det helt klart, ser mange gode røster akkurat for den bevegelsen, at vi må forandre tingene. Og jeg håper at det neste valg så skal vi virkelig få forandring. Og jeg håper vi kaster ut av Stortinget alle loksattene, alle visvasserne, alle sammen, en gang. Takk. Ja. I denne situasjonen du beskriver, med så massiv makt, myter og media, og det der du tror, og så enormt med penger, 4 milliarder går til den ene parten, og den andre siden viser at denne blir ikke hørt hverken i Dagsrevyen eller UX, eller der de burde være til stede. Sånn som de ønsker om motparten til stede her i kveld, der de unnbar seg, og da kan ikke vi gjøre noe med det. Men
for å snu dette? Hva vil du si? Bør vi styrke og bygge disse nye kristne medier som Visjon Norge i dag? Er det viktig? Det er helt klart at det er viktig. Og man behøver ikke være kristen for å be om forandring i dette landet. Vi trenger alle sammen at vi får frisk luft og forandring. Og jeg tror at det er noe som rører seg nå. Det er ikke bare i Norge, det er faktisk i Europa. Vi ser det en ny vind. Vi hadde nettopp valget til EU-parlamentet. Der kom jo de konservative veldig sterkt inn. Og det tyder jo på at det er noe som rører seg, at nasjonalistene nå fylker seg. Og det tror jeg er det beste håpet vi har. For vi må ha medvind. Og litt medvind får vi faktisk av det som skjer rundt oss. Men vi må selv drive denne saken, selvfølgelig. Og jeg håper at vi skal kunne være optimistiske, og at det skal bli resultater. Så dette sier, er det 81 du er nå? Er du fylt? Ja, jeg er fylt. Men han er på barrikadene? Ja, det skulle bare mangle. Og, men du... Ja, disse kjenner deg jo ikke helt. Men de må få altså denne boken her ved utgangen, så mange som de klarte å bære. Så det er til noen. Så det er bare å være rask. Og du kan få med en autograf også. Makt, myter og medier, fantastisk bok, jeg har lest den. En del kjente professorer i Norge skriver under pseudonym. De skriver de som står i de forskningsrapportene de har laget, men de tør ikke sette sitt eget navn der, er redd for å bli straffet av universiteter og myndigheter. Så derfor er det står en del morsomme forfatternavn i denne boken, fra noen av landets fremste forskere. Det er en veldig spennende bok. Men det er noe annet som er spennende også, det er ditt lange liv som birøkter. Du har jo hatt opp til 200 bikuber, var det det? Et øyeblikk. Før jeg forlater boken, så har min titel altså en hovedtitel, Makt, myter, medier. Men den har også en undertitel, og den heter Det er mye verre enn du tror. Den undertitelen, den må jeg gå for. Når det gjelder bier, så er det et helt annet tema. Ja, vi skulle lære de å fiske før, i stedet for bare å få mat i munnen. Men jeg kan jo snakke mye mer og mye hurtigere. Men dette birøkteryrket, hvor mange kuber har du vært oppi? Det er jo det eneste av alt. De bygger jo system. Ja, det er et samfunnssystem som er veldig spesielt. Og en ting som er veldig spesielt med biene, det er at hver kube har en dronning. Og når biene flyr ut i naturen, så jakter de på nektar fra all slags blomster. Og de forskjellige bifolkene, de konkurrerer ute i marken. Det er aldri noe fiendskap i det å hente inn nektar eller pollen. Men hvis en fremmed bie forsøker å komme inn i den lille åpningen til kuben, så blir den stoppet. De svermer om sitt samfunn. De vil ikke ha innvandring, de vil ikke ha forstyrrelser, og de slåss til døde for å holde sin egen integritet. Og det skulle være en ganske god leksjon for noen hver. Vi må ta vare på våre samfunn. Men nå skal vi slutte med deg, Dan. Det var så kjekt at du var her på bildet, rett fra Chile. Og der har du jo mange interessante pensjonistaktiviteter. En times tid, og skrev under på en serviett, en skipskontrakt med John Fredriksen på 700 millioner. Er det riktig? Jeg husker ikke akkurat tallet, men det var Norges største hjemkjøp av bulktonnasje for utlandet. Og det var en meget fuktig stund. Jeg husker ikke så mye igjen. Men det gikk bra, og vi fikk det til.
Men nå er du den som har norske sjøfolk og bor i de skipene som familien og konsernet ditt har overtatt. Vi er det eneste rederiet igjen i Norge i dag som bruker norske offiserer, sjøfolk, fremdeles i noen måneder. Berensen var det nest siste. De ga seg for et par år siden, og det er stort sett bare Filippinerne og andre. Vi har slåss hele tiden. Vi har vært hovedmannen i å slåss for det norske hele tiden. Og det fortsetter vi på en litt annen måte nå. Men den norske sjømannen, som vi og jeg arvet fra forrige generasjon, så arvet vi en masse gode folk. Og uten alle disse gode folkene, alle disse gode sjøfolkene, som kunne ta den farlige og vanskelige kjemikaliefarten vår til kontroll, så har vi aldri til. Så jeg føler en voldsomt stor takknemlighet til den norske sjøfolk. Og det skal jeg si. Jeg sitter sjøfolk her. Jeg har selv vært litt på sjøs og forskjellig. Men det skal jeg si at blant sjøfolkene så var det konservative mennesker. For de hadde vært ute i verden, og de hadde begynt å forstå det. Og de var nasjonale, de var patriotiske, og det var en fornøyelse å komme ombord på norske skip hvor som helst i verden, og bli mottatt av våre egne. Tusen takk, Jan.